Jeg vil vise dere denne her, folkens, for å peke ut for dere gudløse ateister der ute, vet du. Hvordan deres latterlige sammenligning av islam og kristendommen bare i fundamentet. Når dere setter og drar den sammenligningen, så avslører dere deres ignoranse. Som, la oss se hva en av deres egne ultraliberale Bill Maher sier om dette her. Og dette her, han typen her, han liberal, folkens. Skikkelig liberal, hvis du skjønner hva jeg mener. Han av den typen da, som kommer på festen til deg, ikke sant? River ned veggen, skiter på gulvet, og så tror han at det skal fikse seg selv. Men han har glimmer av han har sånne øyeblikk da. Og dette et av dem. Men med sannhet, ikke sant? La oss se på det. Liberals should stop booing me for pointing out that Islam is not like other religions. There are illiberal beliefs that are held by vast numbers of Muslim people that I don't think... Vast number of Christians too. No, that's not true. Not true. Vast numbers of Christians do not believe that if you leave the Christian religion, you should be killed for it. Vast numbers of Christians do not treat women as second-class citizens. Vast numbers of Christians I agree with that. Do not believe that if you draw a picture of Jesus Christ, you should get killed for it. There's a Pew poll of Egypt done a few years ago. 82%, I think it was, said stoning is the appropriate punishment for adultery. Over 80% thought death was the appropriate punishment for leaving the Muslim religion. I'm sure you know these things. I know. So to claim that this religion is like other religions is just naive and plain wrong. Yeah. It is not like other religions. The New York Times pointed out in an op-ed a couple of weeks ago that in Saudi Arabia, just since August 4th, I think it was, they have beheaded 19 people. Men herregud, har folk stadig vekk. Crimes, including homosexuality. Staten gjør. Right. Okay. So we're upset that ISIS is beheading people, which we should be upset about. But Saudi Arabia does it, and they're our good friends because they have oil. Okay, but they do it too. This is the center of the religion. In Mecca, where infidels, non-Muslims, are not even allowed in the holy parts of the city. I mean, okay, they do behead people. Now, if they were beheading people in Vatican City, which is the equivalent of Mecca, don't you think there'd be a bigger outcry about it? So this is the soft bigotry of low expectations that we have with Muslim people. Yeah. When they do crazy things and believe crazy things, somehow it's just not talked about nearly as much. But as Ayaan Hirsi Ali points out, she says, can we really say, well, and she would know better than either one of us. She said, can we really say that women are treated equally in the Muslim world? I mean, their testimony in court is very often counted as half. They need permission to leave the house in some places. But in this country, if you just use the wrong word about women, they go nuts. And all these other countries, they're doing things like making them wear burqas, and I hear liberals say things like, well, they want to. Ja, særlig. They've been brainwashed. Ja. You know, they don't want, it's like saying a streetwalker wants to do that. Vet du hva? Dette var veldig, veldig imponerende faktisk, og ikke nok med det. Altså, for dere da, som det jeg anser som veldig på vei til å bli nesten det jeg kaller analfabeter, altså det virker som vi har et veldig stort IQ-problem da, når det gjelder disse tingene her. For du kan bare lese boka deres, ikke sant? Og den boka som kristne bruker da, så finner dere ut av disse tingene her, folkens. Det bare det at kulturen vi lever i, vet du, bare opptatt av umiddelbar bekreftelser, ikke sant? På følelsene deres, vet du. Til helvete med fakta, ikke sant? Det en styggdom av en kultur, altså, når det blir sånn. Og det kan ende opp med, folkens. Det kan ende opp med at vi trår i ruka skikkelig, altså. Hvis for mange blir for tjukke i huet, da, for å si det rett ut. For å ikke pynte så fælt på det. Vi må kalle
Og hvis dere legger merke, altså vi må kalle en spade, vet du. Og når du hører på han der intervjueren der, så skjønner du, folkens, for han sitter jo bare og stotrer som en sånn der raring, ikke sant? Fordi han har en agenda, folkens. Jeg har også nå en annen video som jeg driver og skal laste opp nå, som viser et CNN-intervju, altså en CNN-reporter, som blir angripet av en, jeg kaller han bare en amerikaner, ja. Han er en farget type da, som er en amerikaner, som er lei av all denne manipuleringen til mainstream. Så han er fortvilet, han intervjueren, fordi han får ikke pusha sin syke agenda. Det er pointet her, folkens. Vi er nødt til å kalle ut sånne folk, og sånne folk, vet du, som representerer spesialinteresser når de prøver å overbevise oss om noe vi allerede egentlig vet veldig godt. Ja, ok. Det var nok ifra meg, folkens. Vi prates senere, vet du. Hei så lenge.